dag så skal jeg... svare på Ask DVTV. Jeg har fått noen... Altså, noen av de spørsmålene her er på Kik og YouTube. Så da, ja. Så jeg kan egentlig bare starte. Hva synes du det beste er med å ha en YouTube-kanal? Det beste er nok helt klart folk man blir kjent med og respons. Selve prosessen med å filme og redigere. Og selvfølgelig alle mulighetene man får lov til å oppleve. Får dere mye hate liksom på skolen og har bekjent det? Nei, men altså, kanalen min kan bli brukt i ganske flaue situasjoner. Altså for å vise, de liksom setter på en video på skolen bare helt ut av det blå og liksom se på videoene når jeg sitter ved siden av det. Jeg synes jeg er dritflaut, fordi jeg har blitt vant til det, men det er fortsatt dritflaut. Er det gøy å være med i DVTV? Ja, det er kjempegøy. Et år med blå øynbryn, eller et år uten å nappe farge, fylle inn, og så videre. Altså, jeg kan jo tenke meg de apebrynene jeg hadde fått. Men blå øynbryn, det høres ikke så veldig innenfor ut det. Jeg hadde nok tatt uten å nappe og sånn, fordi... Mye bedre enn å gå rundt med blå øynbryn, liksom. Kan du prøve å snakke dialekten til enten Nina, Ine eller Kristine? Du kan starte med Ine sin. I dag skal jeg... Snakk her litt om hva jeg fikk til jul. Hele infoboksen ble liksom spennende av hva jeg fikk til jul, hva jeg fikk til jul, hva jeg fikk til jul. Da gjorde jeg det bare. Nei, fy faen, det var lort. Og så er det Kristine. Jeg elsker å redigere. Jeg har alltid redigert videoene til venninene mine. Og jeg synes det er kjempegøy og kjempeartig, liksom. Så det er liksom derfor jeg... Faen. Så er det da Nina. Her var det sånn, så da er det tirsdag her på Daily Vlogs TV, og da skal jeg svare da på spørsmålene dere har sendt inn. Denne uka så har vi Ask DVTV-uke, så det er et eller annet. Er du forelsket i en norsk gutt-youtuber? Nei, det er jeg ikke. Skal du gå re-VGS, eventuelt hvem linje? Jeg skal gå re-VGS, og jeg hadde tenkt å gå idrett. Hvor lenge var du og din forrige kjæreste sammen? Altså, jeg husker ikke sånn cirka liksom helt... Jeg husker ikke helt eksakt hvor lenge vi var sammen. Men jeg tror det var rundt... Jeg tror det var rundt litt, kanskje litt over 4 måneder da, eller noen ting. Det var ikke sånn sykt lenge, men vi har kjent hverandre helt siden barnehagen. Ja. Det var det. Er det kleint mellom deg og eksen din? Altså, nei. Det er ikke kleint i det hele tatt. Det er ikke det. Det går kjempebra. Neida. Neida, det går ikke bra. Vi er fortsatt gode venner, og vi prater sammen når vi møtes og sånn. Så det. Har du noen i kikkerten? Altså, hvis du går an og putter et menneske inn i en kikkert, så hadde jeg blitt veldig imponert. Er det bra miljø på re? Ja da. Det er egentlig helt greit. Er du halvt svensk eller noen? Ja, jeg er halvt svensk, og min mamma er svensk, og min pappa er ikke svensk, men han kommer jo fra Nøtterøy, og mange synes det er litt jettekunstig at jeg driver og taler litt til svensk iblant, men ja, nei, jeg er ikke svensk. Har du møtt noen fra TV-TV? Nei, jeg har dessverre ikke det. Kjendis crushet ditt, Ian Somerhalder, Channing Tatum, Jesper fra Idol, ja. Hva synes du om Justin Bieber? Hvem liker du best av de amerikanske eller britiske youtuberne? Det er egentlig helt fett. Hvordan ble du med i DVTV? Jeg fikk en melding fra Elise, hvor henne spurte om jeg hadde lyst til å være med. Og jeg sa selvfølgelig jo. Hvilken mascara bruker du? Det er det mest etterspurte spørsmålet jeg noen gang får. Det er liksom det spørsmålet jeg får mest. Og mascaraen jeg bruker er Telescopic fra L'Oréal Paris Extra Black. Hvor er du fra, og snakker du egentlig en annen dialekt? I så fall hvilken? Når jeg var 10 år, så bodde jeg i Ålesund. Og så flyttet vi da hit. Og det var egentlig det. Og da etter det så har jeg begynt å prate bokmål, og ja. Neida, jeg kommer fra det jeg har snakket bokmål. Og da heter det Odny, Lina Mine, Anne-Sofie Hisberg, Lise og Bettina. Hey, all the name I just said. You're great. Hvor gikk du på RG, og hvorfor sluttet du? Til det som ikke vet på RG her, så er det en rytmisk sportsgymnastikk. Jeg gikk i Holmestrand, og jeg sluttet fordi jeg sulte. Ferdig med det. Favorittsangen din at the moment? Hold Back the River av James Bay. He's my bay. Hvorfor farget du håret? Jeg har alltid hatt blånt hår. Jeg har alltid hatt blånt langt hår, egentlig. Helt siden jeg ble født. Men jeg stripet det lysere og sånn, da. Ganske ofte.
ikke ganske ofte, men ja, en gang iblant. Og så ble jeg egentlig bare veldig lei og prøvde ut noe nytt, og jeg liker det nå i hvert fall. Drømmejobb. Drømmejobben min er jo å bli skuespiller og være i filmer. Men det vet vi alle at det ikke går, så da kanskje jeg blir Jakten med kjærligheten programleder. Nei, kødda, jeg vet ikke. Hva synes vennene dine om at du har YouTube-kanal? Nei, jeg tror noen du synes det er ganske kult. Eller ikke sånn ganske kult, men liksom at det er morsomt da for meg og sånn. Jeg tror nok de også synes at det tar litt mye tid, og jeg må jo noen ganger bare si nei hvis noen spør om jeg vil filme på noe, fordi jeg faktisk må filme. Og det er også litt kjipt. Det var alle spørsmålene jeg valgte å svare på. Hvis dere har noen flere spørsmål, så send dem til meg i Kicks. Så skal jeg ha en Q&A snart på min egen hovedkanal. Den liker jeg, som sagt, i infoboksen som alltid står. Så jeg håper dere likte videoen, og så vi snakkes. Hejdå!